Dondal Knuseverk AS. Vi er en bedrift i Ørsta kommune. Vi er 7 ansatte. Produsert i 2013 260 000 tonn. Vi har regulert sandtaket her nå for ca. 10 millioner tonn. Og det vil si en 30 års drift med dagens produksjon. Navnet er Karl Magne Standahl, og jeg er maskinfører med Standahl Knuseverk. Og ja, fått med ny lastdal som dere ser. Nå er kjært 500-600 timer, og det er godt å være all forventning. Når vi bytter maskiner, da er det veldig viktig. Selvfølgelig god kjørekomfort, lite dieselforbruk. Og det er like veldig godt, spesielt førerkomforten på 980. Det er rattet vekk, og spakstyringen er veldig god i høy hastighet. Og, ja, og veldig presis og fin å bruke. Da. Og ikke minst veldig sterk i motbakkene. Nå er det sånn at vi mottok miljøprisen for 2013, og det stiller krav til oss. Vi investerte i ny maskin i høsten 2013, og da valgte vi en Cat 980K. Og den er vi veldig fornøyde med. Han har et veldig lavt dieselforbruk. Per i dag så har vi målt den til 19,5 liter i timen, og det er vi veldig fornøyde med. Og vi ser frem til å ha et veldig godt samarbeid med Pond i årene som kommer.